klart, godmorgen, folkens. Hæ? Ok, sorry. Godmorgen, folkens. Det blåser litt. Det er en ny dag. Se så fin sol. Men altså, i dag så er det en sånn sommeraktivitetsdag på naturen, du kaller det. Vi kjører på Nebbersvallen, som er sånn badested. Det blåser litt. Men som er sånn badested, og jeg tror det kommer bli veldig hyggelig til å chille sammen med vennene mine, grille, bade. Nei, jeg tror det kommer bli koselig. Og etter det skal jeg på en reklameinnspilling med Nicolas, Sindre og Martin. Så det blir en interessant dag. Det er lenge siden vloggen har sett deg. Hei Daniel, hei Gita, stig på. Hvor er vi nå, Sia? Gira! Hæ? Mange er Gira! Gira, småbarn. Det er fint her da! Sant? Kult! Er det varmt? Deilig, broren min, hundre. Det er ikke varmt, det er kaldt. Men det er kaldt i lufta. Du må vente til folk, ja. Vente to timer og bade. Nei, hun bare, den her skal jeg ikke ha. Så den fikk Mona. Da er en kondom til assisterende rektor. Ja, nei, Mona er ikke assisterende, hun er økonomiansvarlig. Jeg blander alltid Mona og... Ja, men hun satt sammen med kvitteringene. Du skal spise hamburger. Jeg hadde noe fra Gopen. Og så gikk jeg til Mona. Nei! Og hun bare, nei! Den her skal ikke jeg ha. Jeg har det. Nei, den... Slapp av deg, kom til bare lenge. Jeg klarer ikke å logge. Hei alle sammen. Nå driver Henning og spiller fotball. Ok, så vi er her på Nebbersvallen i dag, og jeg møtte på... Er det du kore, eller? Er det du kore? Ja. Dere er masse dyr? Ja. Nydelig, hvordan går det med dere? Det går bra. Har du hatt en fin dag? Ja. Nydelig. High five. Ja, nydelig. Her kjør. High five. Hei faen, ja. Kan du ikke si noe? Er du blind? Hei, nå befinner vi oss på Nationaltheatret. Vi skal nå ta T-banen til Østerås, der vi skal møte Nicolas. We need to hurry, guys. Vi har kommet oss til Østerås. Hva gjør du her? Uber. Hva gjør jeg her? Uber. Sant? Jeg ikke snakker bra norsk. Uber? Taxi? Taxi! Taxi, ja, ok. Hopp inn gutta, taxi, ja. Ok, nå er vi i hvert fall kommet oss til Birk. Vi har nå vært her en halv times tid. Og funnet frem litt utstyr som vi skal bruke. Vært bare inne i butikken og bare plukket ut alt vi vil ha. Er det gøy? Ja. Så nå skal vi ta oss og... Jeg skal ut til location-scout litt. Jeg skal se til location jeg skal filme alt sammen. Hva er den veggen her jeg tenkte på? Jeg synes den blir veldig kjip, så jeg tar meg en sykkeltur opp på gata. Og bare ser litt rundt. Ok, nå sitter jeg i hvert fall på en annen elsykkel til Birk, og jeg vet ikke helt hvordan den fungerer. Jeg har bare følt på at hvis jeg tar ut ekstra, så drar den. Ja, den drar den veldig. Men uansett, nå er jeg ute og driver og leiter. Jeg har egentlig ikke peiling på hvor det er bra spot, så det er sånn skatepark der oppe, så jeg rømmer å stikke opp dit. Jeg gjør det. Jeg vet ikke, kjører nå og ser så sykt kul bil. Åh, fy faen. Jeg har ikke peiling på det her da. Helt ærlig, jeg aner ikke hva det er glassverket skole. Jeg bare kjører til overalt, det er et annet sted. Ok. Her kommer jeg ingen vei. Fuck. Var det gøy? Ja. Ja, er det rett sykkel? Ja. Det er viktig å bruke hjelm.
Men ok, nå... Ok, uansett. Nå er det tid for at jeg skal filme min del. Spille av fortfilm. Hva gjør vi nå? Nå skal vi spille inn siste scene til Birk-reklamefilmen. Ok. Nei, jeg fikk ikke sett at vi er på Birk og at vi har reklamefilm. Dette, mine damer og herrer, er en utrolig kul sykkel som du kan kjøpe for 32.900 enda dag. Men ja, den sykkelen er litt morsom da. For den bare drar rett opp i nesten 30 km i timen. Dere er ikke dritt av hva jeg sier, men det går fort. Og jeg tråkker så vidt. And that's a wrap, guys. Nå er jeg ferdig med å filme. Nå skal vi kjøre disse guttene ned til Sandvika. Er du slitt med? Neida. Neida. Nå så skal jeg og Arsjekkassen der. Jeg skal bli med Henning hjem. Så skal vi sove i samme seng. Nei! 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 Her er det sånn forskjellen på evolusjonen da. Dette er en 16 år gammel gutt. Dette er en 27 år gammel mann. Ha en fin dag. Jeg må passe på formen, siden jeg er gammel og grå. Derfor drikker vi Red Bull. Ikke noe bra ved kroppen. Fy faen. Det er sant, så vi kan flytte til. Dette er ikke en del av vloggen, så jeg måtte bare bruke et eller annet for å fikse håret mitt. Derfor måtte du filme? Ja. For du vet ikke hvor du tar det. Nei. Så vi sitter og redigerer videoen vi har filmet i dag nå. Det blir dritbra. Følg med på Henning som skal redde dagen på sett. Bare se nå. Altså, jeg bare håper jeg fikk det bildet på han. Bare alle snakket ned i mitt. Det her må dere se. Dette blir bra.